Hei sann, folkens, og velkommen tilbake igjen til Farming Simulator 17. Vi holder på her å få inn litt ting og tang, men jeg har fått fylt opp litt woodchips her, så jeg tenkte vi skal ta oss og bare selge det nå. Nå er vi nede med såmilden. Skal vi se her hvor masse vi får, for nå var vi litt i minus også, så det var ikke masse vi får. Dette var det to trær, tror jeg. Og det er 1200 kroner per tre. Og jeg føler det er faktisk alt for masse. Eller alt for lite, mener jeg. Så det jeg lurer på, rett og slett, at vi skal gjøre, skal vi se, kanskje det er smartere å kjøre denne veien her. Jeg tror kanskje. Det tror vi gjør. Vi bare selger den woodchipsmaskinen. Enkelt og greit. Og så kan vi heller se litt på, skal vi se, hva var det jeg tenkte da? Vi kunne heller kjøpt oss en sannei, der vi egentlig kan høgge ned treet, putte oppi her og så selge. Men jeg føler at kanskje tre ikke er det helt riktige veien for oss å gå helt enda. Men jeg har lyst til å prøve noe nytt. Jeg har veldig lyst til å prøve noe nytt. Men hva? Head trailer, low trailer. Hva skal jeg gjøre? En annen ting, jeg har jo fått beskjed, jeg har fått tips om at jeg kan jo egentlig dumpe small storage shelter, ser dere. I forhold til strået og sånn, så kan jeg dumpe det inn i en av de garasjene vi har. For eksempel ved siden av der som vi har disse pallene våre nå, med fertilizer og seeds og sånn. Putter inn der, og rett og slett bare lagrer det der til vi skal ha kyr, for eksempel. Kanskje vi skulle ha tenkt på å begynne å... Nei, altså... Ja, vi skulle ha begynt på kyr, kanskje. Kyr er ikke det verste. Men det jeg lurer på, vi skal ta og bare gjøre sånn at vi går i pluss igjen her. Har litt mer penger enn bare... Så vi tar den der. 20.000. Vi taper 8.000 på den. Men det er greit. Det er helt ok. Selger den. No more wood chips. Motorsager har vi fortsatt. Rett og slett for å... Fordi vi har frontloaderen. Så vi kan eventuelt kutte treet, bare laste det. Eller flytte det med det da. Frontloaderen og... Den greiene der skal vi ha. En annen ting jeg fikk tips om, det var kanskje å begynne med silo. Og biogasplanten er faktisk akkurat her. Rett ved siden av her. Så kanskje jeg skulle begynt med det. For jeg trenger... nå kjører jeg faktisk litt feil her. Jeg trenger slåmaskiner i forhold til saudene. Jeg trenger slåmaskiner i forhold til hvis de skal begynne med kyr. Så... Og jeg har loading wagonen, så jeg kan fare og kjøre rundt her med den loading wagonen og forhøsteren, skal jeg ta og si. Hva det heter? Slåmaskiner på fronten. Rett og slett bare for å slå sammen litt, fyre opp i en silo, og så bare... Få fylt en silo litt i hvert fall. Så kan vi begynne å eventuelt selge biogas, eller silo til biogasplanten. Det også kan jo faktisk være at det vil lønne seg litt mer, rett og slett. Skal vi se, hvor er vi her nå? Skutreskene våre er der borte. Har de nesten ferdig med alle jorda, jo? Nei, ok. Her har de bare tatt en liten runde. Ok. Men vi skal få tømt han. Vi setter den der vi.
Da må jeg åpne coveret her, sånn. Nå tror ikke jeg, har vi han på higher? Det er jo steiketeit. Sånn. Det vi kan gjøre da, vi kan kjøre han, som vi fortsatt leier. Det er jo litt sånn irriterende egentlig, men det er ikke noe vi kan gjøre med. Da kjører vi kjøre raskere. Nei, for det er et eller annet med denne her. Den dreier seg ned i når jeg skal folde den. Så det er faktisk en bug med denne her. Går det nå? Jeg tror kanskje det går nå. Ok, nå går det. Flott. Good. Så vi skal ta og få så litt med han. Det jeg tror jeg skal gjøre nå. Nå skal vi rett og slett fyre inn den helper refill seed on. Eller buy. Sånn. Før han her er nesten tom. Det var vel egentlig litt av det vi sa at vi skulle... Hva skjer her da? Sånn. Vi kjør. For da er det sånn at han kjøper seedsa i stand for at vi må hente. Jeg vet ikke om vi har noe nede i storage uniten vår. Men jeg stikker ikke ned og sjekker det akkurat nå. Men jeg har veldig lyst til å få gjort det med grasen, eller med graser rett og slett. Så det jeg tror jeg skal gjøre, jeg skal ta og bare få plukket opp alt dette strågreiene her. Få selt det. Nei, jeg skal lagre det. Jeg skal lagre det. Vi kan lagre det her borte faktisk. Det kan vi gjøre. Så jeg skal plukke det opp, lagre det, og så kommer jeg tilbake igjen når vi er ferdig med det. Så skal vi heller kjøpe den slåmaskinen. Og begynne å slå litt gras, rett og slett. Og få ihop litt til en silo ned med biogasplanten. Så jeg er straks tilbake, folkens. Da er jeg tilbake igjen. Vi har fått gjort litt. Jeg tømmer inn i vognene her nå, rett og slett. Bare selger den, for vi... Og mer enn nok strå liggende nå. Jeg skal vise dere. Oi. Kjøtte meg fast. Sånn. Så da skal vi se her oppe. Jeg lagret det i denne siloen, som sagt. Held deg kameraet sånn, bare for at dere ikke skal se enda. Og det er bare en lite glimt. Det som er, det er at jeg tippet tre vogner inn i... Et av disse hålene her. Sånn ser det ut. Så vi har mer enn nok strå. Spørsmålet er jo selvfølgelig hvordan får vi det ut derifra igjen, men den tiden sorg, tenker jeg. Rett og slett. Vi er nesten ferdig med å så alle jorda våre her. Han har held på med siste rest. Vi held på å... Nei, hva er du held på med da? Stupid. Skal vi se. Skjønner ikke hva han gjorde den. Tydeligvis så var det en liten bit der jeg ikke fikk med når jeg startet. Sånn. Vil du nå kjøre her og så til den høyre, mener jeg. Hvorfor har jeg ikke webkamera nå? Why? Ok, jeg må ut litt, og så må jeg sjekke hva som er gale med å få inn webkamera her. Så straks tilbake igjen, folkens. Da skal webkamera være med. Yes. Flott. Jeg må bare dobbeltsjekke lyden også. Check. Alt er bra. Bare greit å sjekke, siden vi har hatt et problem med lyden på før. Så alt ser egentlig bra ut. Det vi skal ta gjøre nå, vi skal ta oss og hente den slåmaskinen. Vi skal kjøpe den slåmaskinen, heter det vel. Den koster 11.000, tror jeg. Det er den.
Men det helt ok, vi kjøper den. Det som også går an å gjøre, det at vi skal kunne kjøre det i silo, for å rett og slett lage silo av det. Vi kan også slå i vågen her, og så kjøre det inn i låven, og selge det. Så sånn sett så kan vi tjene penger på det der uansett. Satser på i hvert fall. Må jeg også ta, jeg skal stoppe litt her i veikanten, før jeg har lyst å gå tilbake igjen til han. Nå ser det ut som han klarer seg fint, vet du. Yes! Det var også en ting jeg lurte på om jeg skulle slå av. Fertilizer state. Da kan jeg sette han til 1. Jeg tror faktisk vi gjør det. Bare for å få i fortgang i pengeproduksjonen vår, egentlig. Så ja, vi gjør det. Ok, off we go. Kanskje litt teit å ta dine traktoren her, siden den har frontloader på. Ja, vi kan hente den i hvert fall. Vi kan bare kjøre frontloaderen opp litt. Prøve å kjøre litt mer cabin view. Ja, en ting til vi må kjøpe oss. Hvor masse var det den kostet? Placeables. Den kostet 4500. Vi har ikke råd til den stakkaren. Han blir nedprioritert. Høytrykkspulen. Den blir nedprioritert hele tiden, men det er rett og slett fordi vi har litt andre ting som vi må ha, dessverre. Så jeg tenker at når vi får selt neste nå, så skal vi faktisk kjøpt den høytrykkspulen. Derfor Jay, ok, det er han. Good. Da kan du bare kjøre inn her og stille deg. Trenger ikke vi deg lenger. Han er nesten ferdig med det jordet her. Good. Wow, hva skjedde her nå da? Åja, vi stod akkurat under et lys. Artig. Det er tre forskjellige stadier på dette her. Disse lysene på denne traktoren her. Det er litt kult. En annen ting som jeg fikk et tips om, det er at jeg har faktisk kanola liggende i siloene på togstasjonen. Og det var egentlig veldig bra at dere sa ifra, for det er faktisk ganske masse kanola. Problemet er bare det at jeg må... akkurat nå så er ikke det... Come on. Åh, nei! Denne traktoren her kan jo ikke kjøre den. Åh! Ja, ok. Det vi gjør da, det er at vi setter ifra oss den vogna her. Vi må ha den blå traktoren. Darn it! Greit. Vi setter ifra oss den her, ja. Oi, kanskje ikke kjører frontlåden så alt for langt. Sånn. Ja, det tenker jeg i forhold til kanola. Så har jeg faktisk lyst å vente litt med å selge den. Før, i forhold til hvor det er best nå. Så er det egentlig på kanola, så er det Mary's Farm. Men siden vi har den i togstasjonen, så er den her egentlig. Så, men den er på vei opp. Så når vi speeder opp tida litt, så skal vi ta så se om vi kanskje får selt det for en god slant. En ting jeg kunne tenkt meg også, som dere sikkert ser her, det er at jeg er inne i den skogen her. Eller inne i den parken her. Jeg er nesten sikker på at her ligger en gullklump. En eller annen plass. Men, så er det det å finne ut hvor. Jeg har ikke sjekket noen kart eller noen ting. Det er bare en følelse jeg har. Kan være at den følelsen er fullstendig feil. Mest sannsynlig. Men, det er greit å sjekke litt allikevel da. Nei. Ser ikke ut som jeg finner noe her enda i hvert fall.
Nope. Vi kjører videre. Det tenker jeg, vi tar denne traktoren her med oss opp til saudene. Så skal de få lov til å godgjøre seg enda mer, for vi har vel 11-12% på den pallen som er der oppe. For det blir gøy å sette når vi får en full palle, hvor masse vi faktisk får for den. Sånn som jeg har skjønt det, så er det vel det som egentlig står her på ull. Så 6695. Så det er jo ikke så alt for masse vi får. Og det tar veldig lang tid. Men så er det jo også det som er så greit, for det er jo egentlig sånn idle work. Vi gjør jo ingenting med saudene. Vi har fylt opp lagret der, skal jeg til å si, og så lar vi dem bare rusle og gå. Få på litt lys her. Så, men der oppe har vi nå, vi har vel vannvogna der oppe, og vi har den Universal Bucketen har vi her oppe, ja. Stemmer det. Den ligger vel inni mellom her. Ja. Så McLennan-linjen på saudene her ser grei ut enda. Så jeg tror ikke vi skal tenke på det. Vi skal også springe bort og se hvordan det ser ut i forhold til Det er fortsatt bare en Object too heavy. Er noen gullknumper her, skal du? Det kan ikke ligge noe inni her med deg, vel? Nei, det tviler jeg på. Står det oppe på sauden min? Ja. Da må vi ha den blå traktoren. Hvor er du? Der er du. Så jeg skal ta og kjøre den opp til butikken. Den eneste som har kraftuttak framme. Kjipen. Men jeg skal kjøre den opp til butikken, hente den vogna og klipperen, og så skal vi ta oss og kjøre litt gras rundt omkring her. Så straks tilbake. Se her hva jeg fant. Bak butikken så hadde jeg en gullklump her. Så den skal vi plukke opp. Det var 3 av 100. Jeg hadde en følelse her også, at det var en eller annen rundt her, så jeg tenkte jeg bare skulle sjekke. Så gud, da har vi litt mer gullklumper også. Vi har fått vogna på, vi har fått slåmaskiner på. Så vi skal ta og gå fram der og unfolde den. Oi, nå kjører jeg feil her. Pokker, nå kjører jeg fast. Ei. Jeg skulle ut, jeg. Ut her skulle jeg. Og sånn. Det jeg tenkte da, det er at hvis vi tar og kjører bort igjen til der vi bor. Kanskje jeg skal kjøre på riktig side enn så lenge. For jeg tenker når vi kommer over bruene her, så skal det være mulig å klippe i veikanten. Tenker jeg. Her borte. Så må jeg se hvordan det der blir. Hvis jeg slår på der, og slår på der, så samler vi litt græs. Det var ikke fort det gikk da, men. Passe på så vi ikke kommer bort på jorda, for da får vi beskjed om at dette her er ikke riktig et jorda. Men det ser ut til å gå greit her. Hvor nær jorda kan vi komme? Så her får vi faktisk en del gras. Nå er vi snart oppe i 10%. Der er 10% av vogna. Så vi skal ta oss og bare kjøre på her litt, vi. Og så litt usikker. Nå har ikke vi noen siloer opp med oss selv. Så spørsmålet er det om jeg eventuelt skulle ha bare klippt noe, kjørt det opp til der som vi skal ha kyr. Ja, det er jo faktisk borte med butikkene.
Og om der er noen siloer. For hvis der er siloer, så kunne jo jeg ha gjort det. Bare for å ha klar en silo til vi begynner med kyr. For... det er jo en ting som vi egentlig må sitte og vente på. Stoppa han nå? Nei, han gikk over. Gud. Tror du han kom til å stoppe i skinnene der? Men jeg skal ta og så slå ei vågen her. Så tror jeg faktisk jeg skal ta og stikke bort og se... se borte med kyrene. Vi har jo også grisene, selvfølgelig. Nå vet ikke jeg hvor masse silo de skulle ha. Så det er en ting som må sjekkes opp i eventuelt. Men jeg skal gjøre det. Jeg skal sette på den... jeg skal faktisk inn her og sjekke en ting. Nå når vi har fått fertilizer her, så er den full. Den er helt ok. Good. En annen ting, grisene. Hva er det grisene trenger? Pigs. Water straw, corn, wheat, bar. De trenger så masse. Vi trenger jo lage til alt til deg. Ja, her trenger du bare water straw, grass, silage, hay. Så power food. Power food. Så silo og høy er faktisk 50%. Gras er 20%. Så der er room for improvements på den biten. Altså, lage til den siloen, tror jeg. Jeg tror det blir nummer 1. Rett og slett. Men jeg skal fylle inn denne her, få sådd hit jorda. Nei, få spraya hit jorda, skal jeg ikke si. Fertilizer. Eller de to andre jorda. Og det skal jeg ta og få gjort til neste episode. For jeg ser at tiden renner ut nok en gang. Så vi skal ta og få sett litt mer på silo og sånne ting neste episode, tenker jeg. Men frem til da så vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Setter jeg utrolig stor pris på. Husk å gi meg en like hvis dere likte episoden. Hvis det ikke, så bare gi meg en dislike. Det går helt fint, det også. Lurer dere på noe, kommenter. Jeg prøver å få svart alle så godt jeg kan. Dere finner meg også på Facebook. Det er Facebook jeg bruker i forhold til hvis det ikke kommer episoder, for eksempel, og sånne ting. Så er det der jeg informerer. Instagram, der kommer av og til noen bilder her og der. Og så har jeg Twitter i tillegg. Og på Twitter så får dere også... Hvis dere ikke vil abonnere på kanalen, noe jeg synes det er veldig, veldig leit, så går det an å abonnere på, eller følg med på Twitter, og da vil du også få opp videoene der. Men jeg ser det helst at dere abonnerer, selvfølgelig. Det hjelper både meg og kanalen min, rett og slett. Men, frem til neste episode, så må dere ha en fortreffelig kveld videre, så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!